er sommeren 55 på Skjermertopp. Og det er nesten folkevandring ned til dal. Når skada trion gjør entré, jubles det og folk er med. Gulvet fylt på 1, 2, 3, så mye rart og fint å se. Når skada trion spiller opp på Skjermertopp, da er det sommeren, ja det er et sikkert tegn. Det skåles rundt i krokene, og det klør litt i knokene på to som minnes en blåveis fra i fjor. Kari står og venter på en damenes, men sjappen går ta hengsla i en sving. Flaska går fra mann til mann, spiralbrus og jodlebam, og tyrolleren står selv så godt den kan. Det er fest og dal av dans på Skjermertopp, og ingen tenker på sin tunge morgendag. For sånt vil ingen tenke på, det skulle bære mangler av, for livet er så godt å leve nå. Lyset for en kranglefant som skrøyta alt og ingenting var sant. Han kom fra gæl i prestegjeld, så bulleren ga han en karamell og sa, nå ljuger han ikke mer i kveld. Det er fest på dal og dans på Skjermertopp, og myggen suger blod og flyg i lykkerhus. Kjempes i et ørderkjær, han er vill, men hun er tverr. Hun vrir seg løs og skriker ut, hun heller danser litt med en knut. Det skjer så mye på en dans på Skjermertopp, med folk og fe, ta alle ymse slag. Han Kjell er fælt så bli i kveld, føler at får det til, og da er virkelig sjef på belgespill. Han Kjell er jaggu sjef på belgespill.